Da var det Morten Røsland, Morten Heim. Hei sammen, takk for sist. Vi så, fortell litt om kampen 4-0 over Røygaard. Det var jo en fin gjennomkjøring først og fremst. Vi fikk brukt bredden i troppen, vi fikk prøvd mange av disse spillerne som har vært i utviklingsavdelingen, som fikk komme ut når vi hadde vel 4-5 stykker, som fikk bra med spilletid i dag, og ja, og så var det en god gjennomkjøring mot Øygaard. Så det var utrolig viktig for oss. Se bort ifra målene, får du noen spillesvar, håper jeg. Vi gjør det. Vi ser det at den fasen vi har vært inne i nå, har vi, når vi startet opp sesongen, så jobbet vi fremdeles for å ta med oss liksom momentumet fra i fjor, da, med det å skape og være offensive og ja, produsere målsjanser. Det er det laget som skåret mest mål i norsk fotball i fjor, så det var viktig på mange måter å bygge videre, men det vet ikke vi gjort mot Os og mot Sot, at vi skåret masse mål der. Og så gikk vi over i en fase der vi måtte begynne å se litt på det defensive. Det har vi ikke gjort i hele fjor, da, så det begynte vi med da. Og så, ja, litt med tanke på inn mot Brann, inn mot Øygaard, inn mot Haugesund til Helgen, og sånt, så var det viktig å få satt på plass da. Så er vi sånn tålige for det i dag, ja, ikke tok noe. Vi har mer å gå på i presspillet vårt, vi har mer å gå på forflytning i leddet, vi har mer å gå på avstandene. Så det var litt rufsent, synes jeg, da, sånn sett, i presspillet. Men vi gjør en bra kamp, altså, men akkurat de tingene vi har jobbet med nå, da, der må vi skikkelig på i. Vi sier at du har en del unge spillere, nå var det Håvard blant annet som ville ha på lån, gjorde en bra match for målet. Får du en del unge gutter opp og fremme nå? Ja, nå ser det veldig bra ut. I fjor så tok vi opp Jonas Vågen. I år har vi tatt opp og signert opp Joel. Og så er det et par andre som vi ser da. Vi hadde en Andreas på bekken i første omgang. Vi hadde en Jonas som kom inn på i andre omgang som gjorde det bra. Vi hadde Kim som kom inn på i midtbanen. Og så hadde vi vel en... Ja, vi hadde vel en til inn på der. Jo, vi hadde han Magnus Kjellvann som kom inn på også. Så ja, mange som fikk prøvd seg, og litt sånn i Åsa-Norden holdt jeg på å si. I fjor så hentet vi opp Jonas Vågen, og kanskje den viktigste kampen i Åsa-Norden sin historie. For, ja, så i hvert fall når vi oppfølte det, bortekampen mot Notodden, så valgte vi å ta ut Martin Hjuland og sitte inn på Vågen. Sant? Og det forteller litt om hvor offensiv vi er og hva vi tenker, og ja, nå har vi tatt opp Joel, og han kommer til å stille ham i denne sesongen. Nå skal du utlandet og trene litt til hvert, og så er det sesongen i år, møter dere blant annet Lillesund, som nok er favoritt, hva tenker du om sånt? Nei, det kommer til å bli en kjempegøy sesong. Nå skal vi først spille mot Haugesund, og nå borte det kommer til å bli beintøft. Så skal vi til... Vi må beie for to kamper der nede, få en god treningsøkt og ja, begynne å sitte i siste del av spillkonseptet. Så får vi noen drusere. Vi begynner i åpningskamp mot Øygaard, og så får vi Tromsø, og vi får LSK, og vi får Sogndal. Det kommer til å bli en vanvittig Obos-sesong i år, da. Så det blir spennende. Du føler at du nå er etter hvert klart med det? Altså, stammen i laget er veldig bra. De kjenner hverandre, det er gode relasjoner, veldig trygg på spillestil. De kjenner at vi kan score mye mål, og vi er gode til å spille press, og vi er gode til å spille mot etablert. Så det er en god selvtillit i laget. Selvtillit er ikke noe du har, det er noe du må gjøre deg fortjent til, og det er det virkelig gjort. Så trenger jo vi kanskje et litt påfyll da, sant, i forhold til å... Ja, litt mer. Vi kan ikke spille med 4-5. Vi spilte over 6000 minutter med juniorspillere i fjor. Vi skal spille med mye unge spillere i år, men vi kan ikke spille med 4-5 samtidig, og vi kan ikke spille 6-7000 minutter. Det kan vi ikke gjøre. Vi skal ikke være naiv, men vi skal drive et god spillere i år. Vi satser på det. Lykke til. Takk for det.